Her i Naturmuseum og Botanisk hage i Kristiansand, så har vi jo en rekke tematiske samlinger. Alle disse samlingene, de har sånne store hovedskilt. Her står vi ved hovedskiltet til Tusenårshagen, og her kan du lese litt om hva slags planter du finner i dette anlegget, og hvorfor vi har det. Alle samlingene, de har hovedskilt, men Tusenårshagen har i tillegg epokeskilt, for den er delt inn i 6 forskjellige epoker. Så her sitter vi i middelalderen. Og så har vi formidlingsskilt til publikum som forteller noe om hver plante. Her kan du for eksempel lese at denne kom til oss i 2002. Og så er det et nummer 1190. Det betyr at jeg kan gå inn i en database og så kan jeg lese hvor den ble samlet inn, når og av hvem. Og så til slutt så har vi i gartneret forsikret oss med et lite metallskilt som står litt gjemt ved planten. Slik at i tilfelle det hovedskiltet som er for publikum skulle forsvinne, så har vi fremdeles kontroll på hvor denne planten kommer fra.